skal vi se, så var det rollefordelingen. Er det nok nå, eller er det noen som ikke har fått? Dere, hvis jeg kan, ja. Kanskje, hadde, dere var noen, dere hadde ikke fått alle, sant? Nå skal det være 20 nedover da. Det er 20 øverst, ja, så hvis det ikke var nok der, så hadde, ja, det kanskje kommer noen bakfra. Skal vi se, hadde dere det arket som er delt ut først da, da var det sånn med roller på. Skal vi se på det? Så hvis du er lagersjef da, 1, så er du 2. Du skriver navnet ditt bak der så vi husker det, og du er 3, 4, 5. Har du arket? Skriv på navnet ditt bak så vi husker, og da blir du 1 her. 2, 3, 4, 5, 1, skrev du på, husker jeg, 2, 3, 4, og da kom det et til, da blir du 5, husker dere det nå? Veldig bra, skal vi ta da og så si at de som er på lagret sitter der borte, og de produksjonsavdelingene sitter her borte. Må dere se på arket da, om dere er, det er jo flere da, kan du si, det er på, på lagret, så er det ener og toerne, og 3, 4 og 5 er i produksjon. Vi deler dere i to avdelinger. På lagret, synes du det? På den siden der var det, eller var du? Ok. Nei, det, vi har to avdelinger da, dere får bestemme selv, bare de på... Jeg husker ikke hva jeg sa. Ok, skal vi se, da har vi eneren, produksjonssjefen er de, eller la, skal vi se, eneren det er, må jeg se nå, hvor jeg har, der er det. Det er lagersjefen der først, eneren. Hvor er henne? Bra, dere som begynner her nå. Så dere sitter en dag på jobben da, så ser dere at det er litt lite på lager. Og derfor så må dere lage en såkalt planordre. Og det er 12 dataelement, så la oss finne frem den planordren, så gjør vi det i lag nå. Så egentlig tenkte jeg å gå gjennom det først, men jeg tror vi bare tar det rett på sparket for å spare tid. Så da må vi finne frem planordren. Og den må vi se på at det skal gjøres i to steg da, kan jeg si, og derfor har jeg delt ut to utgaver. Vi får se om vi bruker begge utgaver, men vi har i hvert fall en sånn planordre foran oss, sant? Er dere med? Det er bare eneren som skal gjøre det, men vi andre kan jo leke at vi er lagersjef i også da. Og da må vi fylle ut planordrenummeret øverst, der det står et ettall i runding, der må vi finne på et nummer. For eksempel 1. Og så på, der to, på den linje 2 request date. Hva skal vi fylle inn der? Ja, ta dagens data bra. Og så nå ønsker vi at dette skal leveres. Et forslag. Ok. Da blir det den 6. blir det i 11. eller noe sånt. Og requester name fyller vi på navnet vårt. Bjørn skriver på mitt, dere skriver deres, og så nummer, telefonnummeret, og hvor du ønsker det levert. Lager, ønsker vi. Ok. Good. Hva er det vi ønsker for nå? Og det sto på det arket delt ut der rollene står nederst, det skal produseres. Så da må vi fylle ut noe her da på den linjen der det står materialnummer. Hva skal stå der?
akkurat, 2000. Og beskrivelsen, det blir da standard skateboard, og quantity tøyre 10 stykker. Og nederst på firen der, requested by, da signerer jeg med Bjørn, og så datoen. Og da skal vi ikke gjøre mer på den, står det jo approved by, men det venter vi litt med, for det er ikke vi som skal godkjenne den. Vi som er lagersjef, vi bare fyller ut noe av den her. Og egentlig derfor jeg tok og lagde to av den, men vi forenkler litt nå, så tar vi den her planordren. Og hvem er det som skal den? Jo. Vi er på lagret, og vi har, lagersjefen har ønsket at vi skal produsere mer, så han lager en sånn ønske om mer produksjon. Hvem skal han sende det til? Produksjonssjefen, ja. Så forespør det er steg 1, det har vi gjort nå, og da fylte vi ut her en planordre. Og så har vi delvis gjort den ferdig da, vi er her oppe, og det er lagersjef. Der. Det stod vel David i boka med dere og noen andre da. Og hva gjør han med denne planordren? Jo, han sender han til neste her. Så her er det da godkjenn produksjon. Produksjon. Og det er produksjonssjefen. Og den måtte da få, derfor tegner jeg en trema av planordren. Eller ho, ettersom. Så hvor er, har dere fått den? Produksjonssjefen? Hvem var det? Det var altså plant manager, det var treerne, fabrikksjef. Der ja, dere må få hver sin sånn ordre nå. Eller en planordre, altså en forespørsel. Dere skal planlegge produksjonen, så dere får inn en forespørsel. Så dere skal godkjenne. Ok, så nå ser vi fabrikksjefen, han sitter en dag på jobben. Hva gjør fabrikksjefen? Katrine er her. Så først det å gjøre da, Katrine, det er å lage et planordrenummer på den som fikk inn, for der, nei, kan det være, lager planordrenummer. Åja, kanskje det ikke skulle vært gjort på den forrige steget da. Jeg skrev jo, dere skrev, ok, vi får ta det, det står allerede på planordrenummeret, sant? Øverst, jeg sa når vi skulle gjøre det der. Jeg har ikke boka foran meg, så jeg er litt usikker på, men ok, vi antar det at det er gjort da. Og så oppdaterer planordren da, det skal sikkert være, nei, nå kommer vi på neste, med nummer og underskrift, ja. Ok, vi har planordren, men så lager vi en produksjonsordre med tilhørende nummer. La oss bare gjøre det nå først da, vi får orden på det. Da tar vi opp det arket der det står production order. Og der er det også sånn at vi skal gjøre det i flere runder da, så nå først vi lager produksjonsordren, så skriver vi nummeret på planordren, skal vi se produksjonordret der, og så da tar vi planordren att med oss, og da ser vi at på planordren så skal det også stå et produksjonordrenummer, så vi må bare passe på at det er likt da. Så vi lager øverst på produksjonordren, lager vi et nummer, for eksempel, hva vi skal ta? Ja, jo det er egentlig det selvfølgelig, så ikke, men ok, jeg tar 7 da, så må dere ta hva dere vil. Så da fører jeg 7 på produksjonsordren, og 7, og da går jeg bort på planordren, og så fyller jeg ut at den planordre 1 her da, tilsvarer produksjonsordre 7 hos meg, jeg vet ikke hva dere har hans nummer. Også på produksjonsordren så er det der, og så hva er det vi skal produsere da, da fyller jeg ut material number. Det er, må vi se på planordren, hva vi skal produsere.
Og her produserer vi akkurat det de ønsker da. Det er ikke alltid, men vi gjør det her nå. Hva som skal stå der? Ja, og beskrivelsen og antall 10. Greit. Vi ser hva det står. Nummeret skrives på planen, tilsvarende skrives på planen. Ja, sender kopier fra tilbake til lagersjefen. Ok, nå skal vi ta ved den planordren som vi nå har approvet da. Og så signerer vi nederst der nede. Dere som er produksjonssjef signerer dato. Sant. Sånn at nå er planordren fylt helt ut med signatur fra den som har godkjent det. Så leverer dere tilbake til lagersjefen. Ja, nå tar du den planordren, ikke produksjonsordren, men den der første, den forespørselen. Den skal være signert og liksom godkjent da. Så følger vi slavisk det som står i boka, sånn at den, de som da har lagd planordren ser, ok, nå har produksjonssjefen sett på den og gjort det skal gjøre. Ok, så det er produksjonsarbeider Charles, han skal lage materialliste. Produksjonsarbeider Charles, det var de som var femmeren. Hvordan går det her? Produksjonsordren bare beholder vi litt nå, de som er produksjonssjef, for å følge det her. Men nå tar han produksjonsarbeider Charles, og det er altså, skal vi se, det var de som fikk nummer 5, femmeren i produksjon, det er dere der borte, tror jeg. Nei, du bare slapper av det, men du kan jo se hva han gjør, bare for å sjekke at han gjør det rett. Hva er det du må ta over da? Men han har laget da en sånn material withdrawal slip. Så må vi finne den. Der er den. Skal vi se. Ja, spørs det. Vi får se nå. Ikke han skulle gjøre noe til slutt. Ja, det er rom for forbedringer i denne bedriften. Så da ser vi på den material withdrawal slip. Dere skal fylle ut den, sant? Og hva er det der øverste høyre? Der må vi skrive på hvilket produksjonsordrenummer det tilsvarer. Så dere må da ha fått produksjonsordren fra, ha en kopi av den, eller fått den. Så har dere fått den? Sjefen da, produksjonssjefen, gir en sånn produksjonsordre til han Charles. Så han ser hva vi skal få. Hva som skal... Og Charles, ja. Ok, vi er, ok, med produksjonssjef, skal vi se nå, produksjonssjef, hva var det han het for noe her, det var produksjonssjef, produksjonssjefen, plant manager, Catherine, Catherine, og så hadde vi en produksjonsarbeider, Charles. Det var 5, og her var nummer 3. De er to der. Det er to stykker nå som vi holder på litt med. Så nå tar denne produksjonssjefen, lager en såkalt produksjonsordre. Begynner på den da. Produksjonsordre. Begynner på den. Og så... Det gjør hun Katrine der, lager det. Og så kommer han Charles, nummer 5, her, og lag, får den her ordren der. Sånn, og så tar han og lager en liste her, nå en materialliste, som fyller ut.
Og det må vi se nå, det er det vi skal gjøre nå da. Så hva gjør han nå da? Man ser lagen som materialliste, så øverst i høyre hjørne der skal det stå hvordan produksjonsordre vi holder på å jobbe med nå da. Så da ser dere på produksjonsordren, sant? Er dere med? Good. Og så skriver vi på den, og så production quantity, det er tida, og på to, der det står et totalt til venstre bortover der, skal vi fylle ut datoen i dag, 31.10. Hvem som issued by, altså dem som driver å skrive ut denne material withdrawal slip, så der må det stå navnet til dere som skriver på, regner med, skal vi se, issued by, ja, vi regner med. Eller er det bare, ja, litt usikker, men ok, vi skriver navnet vårt der. Hvem som skal motta varene. Det må jo være i produksjonen. Nå ser jeg hva som står i boken. Charles. Men det er han issued, var han Tim. På lagret. Ok, det er han som det er han på lagret som hentet ut varene, kanskje det de mener da. Ja, jeg ser det, det var det jeg satt og så på nå i pausen, ja, jeg så det var litt... Ok, hva mener de med det her da? Issued by, hva det menes med issued by her? Jeg tror vi må se, er det noen som har boka? Se i appendix der, ja. Der baki der så tror jeg det står material slip, og der tror jeg det står forklart akkurat det der et eller annet sted, ja, bare la litt til bortover, eller kanskje... Det kommer material withdrawal. Ja, den der, ja, men det er 116 kanskje, vi ser på den siden bakerst av det. Hvis det... Den har altså hentet frem, det er lønnen da. Ja, det er vel det. Du står nederst det. Ja, det er så skrevet det, for det var det jeg gjettet da. Ja, ja, det... Men jeg tenkte jeg skulle sjekke noe for sikkerhets skyld om det var det samme som står i boka da. Ja, her står det lang forklaring, men det står på det ark, for hvert ark da, så står det... I appendix A her da, skal vi se, picky. Issued by the initials of the person who issued the materials. Ja, så det er rett. Ok, greit. The person who issued the materials, det betyr at han som hentet det, og det er en på lagret der. Så da skal det stå den som delene hentes og settes fra Tim Jones på lagret. Og hvem var det som, det var nummer to, ja. Så dem som var to er navnet til dem, skal stå der, issued by. Hvem som var to er av rekkopanna? Der, ja. Ja, nå hold, ja, riktig. Der det står issued by. Der, det som vi har her da. Og her skal det da stå navnet på den som skal sette ut varene, og received by. Hva som stod der, var det noen som så det? Received by. Ok, det er i produksjonen det, for det er dem som skal motta varene, så da er han Charles i produksjonen, sier vi. Sier det står Charles Shivers her da, så det er han Charles i produksjonen som mottar varene, greit, og det skjer på lagret. Greit, da sier vi har den i boks, så må vi fylle ut nedover her materialet. Numre, men vi hadde ikke, det her er jo eksempler fra boka, så vi har litt forskjellig da, vi har jo, her står det at det er 50, men vi har 10, så vi må gå her, skal vi se, locknut, da her står det 8, og det er det jo også nå per rullebrett, men hvor mange blir det til sammen her? Den dere skal fylle ut, skriver 8 per rullebrett, og til sammen blir det akkurat 80, fordi at vi skal ha 10 rullebrett. Så da blir det 8, og så neste linje også, da blir det 8 bolter, og til sammen blir det 8 ganger 10, 80. Så en pakkeboks, og det er 10 da, og den, og merkelapp skal være 1 og 10 totalt, og tape 1 og 10 totalt, riser pad 2, 20 totalt, og standard deck 1,
altså det selve brøttet og tida den, og nederst sånne standard truck assembly, sånne klosser med hjul, og det er to av den, og det blir 20 totalt. Ok. Og da er det han lagerarbeider Tim, skal vi se, han får materiallisten, henter komponentene, oppdaterer materiallisten med quantity issued. Så nå skal egentlig han lagerarbeider Tim, nummer to av dere, skal få materiallista. Har dere den? Og nå skal du gå rundt på lagret nå, og så hente de her tingene som står der, og så hver gang du finner noe, så skal du skrive hvor mange du har funnet da, quantity issued, på materiallista. Så ta og gi materiallista bort til Toren. Vi får se, er det virkelig ingenting? Ok, og der skal vi quantity issued, og ser vi, der må vi si alt fungerer så bra her, da, så finner vi akkurat det samme som står, som dere ser der på første linja, så står det jo at den trenger 80 av sånne locknøtt, og hvor mange finner du da? Jo, 80, så vi bare fyller ut nedover at de finner akkurat det de trenger. 80, 80, 10, 10, 10, så videre. Det er bra. Skal vi se nå da. Og da er det han produksjonsarbeider Charles, noen som skal i action her. Skal vi se, nå har vi kommet til steg 4, har jeg kommet så langt her da, det har jeg jo ikke gjort godkjent produksjon, og så var det hva jeg kalte det, sett frem varen eller noe sånt, sett frem delene, hent delene. Kaller det hent delene, ja. Og det var gjort her oppe nå av de som var Tore da, han Tim på lagret. Lager ved Tim nummer to. Nummer to, og for å gjøre det her så trengte han da materiallista. Greit, så det var det. Og neste da, nå skal vi få produsert de greiene. Produser. Da er vi kommet her på steg nummer 4, lagprodukter. Og hva er det som skjer da? Produksjonsarbeider Charles, han står der i hvert fall. Charles, det var nummer 5. Hva gjør han? Han gjør det som står på arbeidsoppgavene til Workcenter 200, 230 og 300, så han gjør mye han. Staging, oppgir antallet som er oppstilt, ja, staging, antall deler som er dårlige som er kastet, oppdaterer produksjonsordren. Ok, han gjør det som står der, og så ser vi, da skal status være på ordren, så vi må gå og se på produksjonsordren. Nå har vi antatt at Charles har fått en kopi av den. Hvem sa produksjonsordren nå? Den som ble fylt ut av fabrikksjefen, nummer 3, og Catherine, treeren. Så her må han ha produksjonsordren. Den må han ha. Den skal oppdateres. Har dere den? Produksjonsordren? Bare den som skal gjøre det selv. Ja, sånn som det står i boka, derfor jeg lagde noen flere kopier av ting her, for at der skal det kopieres da, sånn at den spres liksom på den måten. Sant? Men dere må ha en produksjonsordre. Det har dere.
sentral som er 5, for at den tar den produksjonsordren da, og så skriver den det som at den har satt frem de her tingene, ikke sant, så fyller ut da på der det står treeren da, skal vi se hvor det er min. Det kan kanskje se. Ja, først skal vi nå fylle ut det som står der da. At hva er det vi gjør? Jo, vi gjør det som gjør det som står her, altså at produksjonsarbeider Charles utfører arbeidsoppgavene til WorkCenter 200, 230 og 300, det vil si staging, setter det frem. Så da må vi oppdatere produksjonsordren om at raw material staging er ferdig. Ok, la oss gjøre det. Produksjonsordren, raw material staging, det er den der linja der, datoen, vi antar det nå, 31.10, quantity complete, hvor mange har vi satt frem? Det er for 10 rullebrett, sant? Hvor mange var, de var scrap, altså noen som var ødelagt? Ingen, null. Completed by, og da tar Dan Charles og skriver der Charles signert. Greit, da har vi fått gjort det der. Staging WorkCenter 200. Så denne fabrikken er samme person da som går videre nå, Dan Charles. Ok, så han gjør det som også skal gjøres på neste arbeidsstasjon. Da setter han samme rullebrettene opp, og det gjøres bare da, antar vi. Og så så sier jeg, ok, nå er jeg ferdig med det. Så går vi på neste linje, og da sier vi assembly completed, dato, 10 er ferdig, ingen i scrap, og det er han Charles fremdeles. Greit. Så er han Mark, produksjonsarbeider Mark. Produksjonsarbeider Mark, han er også involvert her borte. Produksjonsarbeider Mark. Nummer 4. Det kan han holde på med da. Han pakker. Ok, så det var en liten skrivefeil over til da. WorkCenter, for det er han som gjør, han her gjør de to første, og så kommer han her kar nå, og så gjør han WorkCenter 300 og Mark. Og da flytter han til ferdigvarelagret, så han gjør det som skal gjøres i som kvalitetskontroll. Packing. Flytter til ferdigvarelagret. Og da oppdaterer han den siste linja da. Så da må, hvem var det som var Mark? Endelig noe å gjøre. Da tar en og så flytter det her inn på lagret og fyller ut der nede. Men ok. Så datoen, det er i dag, 31.10. Hvor mye er det som er flyttet på over mot på ferdigvarelagret? Det var 10, ja, der ja. Completed by, hvem er det som har fullført det her i produksjon? Det må være i produksjonen nå som driver og fullfører det her og skal flytte det over på lagret, så det var Mark, som vi sier, som completed den. Tipper Mark. Og så er det noen på lagret da som må motta det her, og det er typisk Tim, satt vi der, Tim. Og da skal vi se på 5 requisition number nederst der, fylt på produksjonsordren, det fylte vel ikke ut, så det skulle ha stått, ja, vi fylte
Requisition number, det er det samme som planordrenummeret, det her borte. Det skal stå nederst der. Med, ja, det er en da, på det. Authorized by, det skrev jeg kanskje under i sted, det skulle være det er produksjonssjefen som skal ha skrevet under der. Hvem er så, og det er Catherine. Og når ble han godkjent? Det var som alt vi gjør alt i dag, vi. 31. time. Da var det 7. Da hadde 200 nå. Ok, skal vi se om vi har en her, et eksempel. Her er det. Så da skulle alt være fylt inn. Og vi ser at den ordren her da, han gir også status. For eksempel her er de tre arbeidsstasjonene da. Det er også å sette frem ting. Så vi bare kaste et blikk på ordren, så kunne vi finne status nå. Ok, har du satt frem? Ja, det er skrevet under og gjort her. Charles. Har du skrudd sammen brettene? Ja, gjort. Charles. Har du flyttet det over på ferdigvarelagret? Yes. Og det ble mottatt på ferdigvarelagret av Tim. Så da ser vi at den er kommet dit, og da er det siste steget her da. Som at de på ferdigvarelagret skal motta ferdigvarer, eller motta produktet. Ferdigvarer. Og det var skal vi se noe som står her. Hvem som skal gjøre det? Tim Jones, det. Tim. Ja, Tim. Tim ser det, og det var nummer 2. Så de får det der, og signerer for mottatte varer på produksjonsordren. Ja. Ok, skulle produksjonsordren nederst til høyre, men det hadde vi, det gjorde jeg sa at vi gjorde på forrige steg, det var litt tidlig da. Skulle vi egentlig signere på produksjonsordren, sant? Så vi så nederst til høyre her. Greit, men så lager han også et sånn varemottakskvittering, så da tar de som er Tim. Hvem er det? Der var dere, ja. Da tar vi opp det arket hvor det står det siste arket her. Guds receipt. Så nå sitter dere på lagret, så nå kommer varene, de er ferdig produserte rullebrettene inn da, 10 stykker. Og da lager vi et nummer øverst høyre der. For eksempel, jeg lager 11 da. Og så skriver vi dato, først i 10. produksjonsordrenummeret, som det her tilsvarer. Så det hadde vel, for det kalte min da, 7 kalte min. Materialnummeret, STSB 2000. Standard skatebrett på material description quantity. A T og delivered by, det var se i produksjonsordren, det var completed by, altså det var en mark. Received by, det oss selv da. Signer. Sånn gjennomførte vi produksjonsprosessen, og for å kunne gjennomføre en sånn produksjonsprosess, så måtte vi altså ha på plass først noen sånne masterdata, som vi snakket om i forrige time. Vi måtte vite hvilke arbeidsstasjoner vi hadde, og så hvis vi da i en sånn produksjonssammenheng, skal vi se,
har definert i systemet vårt da, på forhånd, så har vi definert hvilken arbeidsstasjoner vi hadde. Her hadde vi tre stykker, så ser vi de kommer opp i produksjonsordren. Det, så neste gang vi produserer, så kommer de samme opp igjen, for det er masterdata, de er det samme, mens det her er transaksjonsdata, de endrer seg for hver gang vi kjører produksjon. Så her er de tre faste punktene da, i arbeidsstasjonene våre i fabrikken. Og så de fylte vi ut, og så gjennomførte vi prosessen. Og for å kunne gjennomføre da, så måtte vi altså også ha, vi måtte lage en plukkliste da, eller materialliste her, og den klarte vi å lage basert på de dataene som var i bill of materials. Og så når vi visste da hvor mange vi trengte 10 rullebrett, og vi vet hva hvert rullebrett består av, så kan vi jo lage den lista der, hente delene, og så produserte vi det, satt de frem, skrudde de sammen, pakka de og sendte de til ferdigvarelagret. Ja, det var ikke verst. Da har vi gjort det her. Så det som synes var litt, hvis en følger alle de detaljene som står i det kapitlet nedover, så ser en at for eksempel her i produksjon, så godkjenner du produksjon. Det er det hovedsakelig en gjør, produksjonssjefen. Men i tillegg da, så er det flere ting som foregår her da, i forbindelse med det. Blant annet så er det noen som lager den her plukklista, og for å, og i tillegg så blir denne planorden brukt her oppe for å kunne lage produksjonsorden. Så synes ikke figuren var 100% nøyaktig etter hvordan dokumenten trengte, så derfor la jeg til litt flere nede etter. Hvis du leser den detaljerte beskrivelsen, så ser du at den her trenger planorden, den som er laget der. Den trenger den her, for at den ser på den, i tillegg så oppdateres den. Og så lager den jo en produksjonsordre, en første utkast. Og så lager den materiallista, så kommer den her, så finner den frem varene som står på lista og kvitterer. Så kommer den her på produksjonsordren, og da fyller den ut, for hver arbeidsstasjon er ferdig, så fyller den ut, ok, jeg er ferdig på staging, ok, produsere, fylle ut og ferdig, pakking, fylle ut og ferdig. Så det er flere her som fyller ut den, så produksjonsordren er sentral, for der kan vi få status på prosessen. Og så når vi kommer på lagret, så bruker den også å fylle, signere da, på at den har mottatt varene, og så i tillegg så lager den en egen varemottakskvittering. Så det er litt fint å bare gå gjennom de dokumentene, og så fyller de ut, for det er veldig fokus på detaljene, men selvfølgelig i praksis så bruker den et datasystem for det her, sånn at da blir det ikke så mye flagrende dokument, og vi slipper å fylle ut mange av de tingene om igjen, om igjen. Så det skal vi altså se på da neste gang, skal vi se om det er noe mer her nå. Jeg har gjort det her i litt i sammenlignet med produksjonsprosessen, ja. Ok, så her var det en figur, så hvis vi ser produksjonsprosessen, her er den da, request production, det er de her, forespør produksjon, her fra boka, så tegner på en litt annen måte uten pilene akkurat der, godkjent produksjon, authorized production. Så kunne en se her da, product routing, jeg ser, vi har masse som foregår her også, stage materials, assemble skateboard, det ser jo likt ut, litt sånn forvirrende, men det som egentlig er det at en, at når en beskriver i detalj, det er så det en kunne ha gjort her da, at create products, det er de som er sant, det som er nederst her, det er det som står der inni der da. Create. Så det ene er forretningsprosessen, og det andre er
det som foregår inn i Great Products, og det beskrev litt i detalj i boka, for at det her, det har de gjort her da for et rullebrett, men hvis du hadde selvfølgelig produsert olje, så hadde det stått en annen her da, og det er veldig forskjellig. Sant? Men vi fokuserer på de her fem stegene her i forretningsprosessen, og så skjønner vi at det er mange ting her da som varierer fra produkt til produkt som produseres. Så neste gang når i SAP så skal vi da kjøre det for oss å lage noen sånne sykler. Men da kjører vi forretningsprosessen for å lage sykler, så vi blir ikke å skru noe eller ja. Heller det er så vi trykker på knappen, og da foregår det en del ting basert på det som da er lagt inn i masterdata i SAP. Så da står det jo i SAP, har de lagt inn de her tingene for å produsere en sykkel. Yes. Det var bare å si at det går på tvers av avdelingen. Så det var dagens tekst. Da er jeg ferdig, så nå skal jeg ta og legge ut øvingsoppgavene, så blir det litt fra det her, de her tingene da. Og så neste oppgaven, den blir å gjøre det i SAP. Som før.